Hei folkens, hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag skal vi på Spillexpo, men før vi setter turen til Lillestrøm, så håper jeg du tar tid til å trykke på subscribe-button for at du skal være med videre. Let's go! Ja, da har vi kommet oss til bilen og på tur. Hvor skal vi? Du, nå skal vi til Lillestrøm på Norges største spillmesse, Spillexpo 2019. Det er en messe for spilleglade gutter og jenter, for produsenter, for alle som liker dette her rundt data. Det er ventet rundt 20 000 mennesker I løpet av helgen. Den her går jo over 3 dager. Spillexpo kom jo av litt sånn at de så hva som skjedde litt ute I utlandet. Du har jo E3 blant annet, som nede I Los Angeles. Der har jeg vært så heldig å ha vært et par ganger. Så dette her blir jo litt mindre format, men til å være I Norge så blir det også veldig svært. Så jeg gleder meg kjempemasse, men det som enda gøyere at dere kommer til å få se masse kul. Og ikke minst, jeg gleder meg veldig mye til å møte mange av dere. Inngangspartiet til Norgesmessa. Så folkens, nå det bare å hive seg rundt. Nå skal vi kose oss. Bli med! Thank you.
Ja, fullstreffig. Hører med. Jeg går på do, ja. Jeg gjør det. Det kommer jeg på nå, så det greit å gjøre nå før vi går inn igjen. Din andre fru. Simon, hyggelig. Kom hit. Thank you.
billett på over for min del for denne gang. Så snakkes på. Ha det. Da vi tilbake igjen I Fredrikstad etter en fantastisk dag på Spillexpo. Jeg må si det, jeg har koset meg maksimalt. Tusen hjertelig takk til alle dere vi har møtt. Det har vært helt, helt fantastisk, og takk for at dere har gjort dagen min helt super. Jeg har lyst til å sende en liten hilsen til Frida. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov å komme på Spillexpo. Setter veldig pris på det. Og til slutt... Vær så snill, trykk på like og subscribe-button, og ikke minst, jeg tror noen kommer til å sove litt dårligere enn oss andre. Kos dere. Ha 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 ha!